Det å bruke krefter og risse inn innris I treverket gjorde at det ble en direkte forbindelse mellom materialet og meg. Det ble som mine egne nervetråder speilet seg I treverket. Det jo de spor vi setter og etterlater oss I oss selv og andre som jeg har tatt med meg inn I verkene mine som innris. Og det å jobbe med materialer som så organiske og nære, og som speiler vår eksistens, vekst, natur og liv. Det ble jo en veldig ærlig måte å jobbe på, fordi det så direkte. Rett ned I innrissene, og det føles veldig riktig og godt, selv om det krevende og til tider helt uten filter.